I dag skal potetene opp fra bygdas minste potetåker. Hverken traktor eller hest skal brukes. Greip og gjør jobben. Jeg er da ikke snobben. Jeg er så glad! Det var akkurat de unge dagene jeg begynte på sterke stoffer. Det har vært lite oppturer egentlig, vært mye nedturer. Når vi elsker klubben, ikke minst. Hvor er enden her da? Enden er det, logen. Herregud. Men du må jo holde. Er det sånn du skal gjøre nå? Sånn skal det. Herregud, logen. Det ser ikke ut som vi har gjort dette før noen av oss to. Nei, jeg har aldri gjort det før siden jeg var i militæret. Det er klart for siste kamp på stadion i dag. Magnus og Jon Harald er tidlig på jobb for å gjøre alt klart. Dette her skulle vi gjort for lenge siden, Magnus. Ja, jeg vet. Hvorfor? Jeg glemte, jeg tenkte seg helt til deg om, men da var du så opptatt. Faen, altså. Nå har Magnus fått seg assistent. Dette blir bare... Du trenger ikke venner deg til dette her, altså. Jeg bare sier det. Dette blir bare kamp nå, neste år. Hva faen veiver dette, da? Ikke opp ned nå. Så opp ned på TV, det tar seg ikke bra ut. Nei, det er det. Må jeg prøve. Dette tok da. Aldri gjort dette før du først gjorde. Var det flaggstikk? Ja! Du har aldri dukt av liksom underveis? Nei. Det har bare vært på halvstong. Rett vei. Nei, det håper jeg nå. Så. Det var knekt å se. Vi finner fort ute. Helt opp da, Magnus. Det er helt oppe. Det er helt oppe nå. Ja. Det er det kuleste flaggstikket jeg har sett i hvert fall, det skal du ha. Vi kan jo ikke. Det er vel godt å bare håpe ikke flagget. Hvordan er det da? Sånt? Nei, jeg skal ta ditt etterpå. Ja. Det var gysla kjelde poteter. Se her. Flotte, feite makk og gode poteter. Ja. Der er sorten. Ja, du kan hverken leve eller du kan hverken dø av litt, så vi får prioritere litt til julemiddagen, for å si. Men ellers så får vi jo et av berkebrød. Litt sånn for SKH. Ja, de må gnage på stumperne. Vi får håpe koronaen er slutt og vi slipper å sette poteter til neste år. Dette er jo back til 60-tallet, når vi hadde hele åkrene nede med poteter, og kohlrabi og gulrøtter. Og i Kjølberget. Det var jo sånn før. Ja. Man har jo ikke kjøleskap engang. Ja, nå er det med oss opp dessa og sånt. Så tar vi neste. Det da blir litt godt, men følgelig kommer til å savne det veldig mye. Det er jo veldig gøy å jobbe på stadion, men når det slutter av så er det litt godt, for da er det til neste kamp, egentlig. Ja. Så jeg gleder meg til det. Og av og til så finner jeg ikke etter nøkkelen. Alt for mye nøkler. Nøkler til alt på stadion, vet du. Det er en del. Det ser ikke helt lovende ut. Der kommer han. Uff, det er veldig mye. Det er og alt mulig, egentlig. Det er en del. Og så, det er mye arbeid med det. Hver dag. Det holder på med dette hver dag nesten. Så da må vi ta de vekk nå etter sesongen, da. Tenkte vi. Så da blir alt lagt på en plass. Og sånn. Så. Logan! Ja, jeg bor så på han. Ja, skal jeg ikke ringe til Kake? Ja, samme faen, jeg må ha en med meg i døren. Ok, nå da? Nei, jeg er ferdig med uført oppdrag. Ja, og da ramser vi. Dessa. Hva har du gjort? Dessa er klar? Satt og lyser på. Pottene åpner. Og det er en ting. Det er mafeltet. Og den fjerde tingen? Hva var det? Er flaggen oppe? Ja, flagget oppe. Ja, det var... Så tar du tre av. Ok. Jeg må bare hente den opp igjen nå. Ja.
Ja, ja, Logan han jobber som på han, vet du. Har gått ned i vekt, du vet du. Nei, nå, Roy. Ja. Nå er vi klar for en historisk kveld på Haugesund stadion. Det er vi. Det har aldri i FKH sin historie vært spilt en eliteseriekamp så sent i sesongen på Himmelbane. Ikke så jeg kan huske i hvert fall. Nei, ikke jeg heller. Ja, jeg hørte jo intervju med Kristoffer veldig i dag på Radio 102. Og han er gjerne den som blir årets spiller i FKH. For han har jo levert varene og mitt største minne fra FKH denne sesongen på Haugesund stadion. Det er jo mot Stabæk da Kristoffer Velde skåret hat-trick og jeg fikk prøve hatten. Ja, det husker jeg faktisk. Og det er nok mange ute i fotballverdenen som følger med han også, det er jeg sikker på. Så jeg ser ikke vekk fra at han pakker snippesk og fer ut til Helganes og tar flyet ut i den store verden. Nei. Jeg håper jo alltid på at vi skal ta 3 poeng, helt til det motsatte er bevist. Ja, jeg går gjør det. Men er de på hogget, så kan de risikere å score 100 mål på Haugesund stadion. Ja, de mangler 4 mål, ikke det? Ja. Så passerer de 100. De skal vi ta i dag. Så jeg er jo skeptisk. Men, vi får se. Håper det beste. Titi. Skål for FKH! Skål på FKH! Ja, du er bare det speilvent nå, vet du. Hei. Hvorfor jeg har shorts? Fordi at det er jo ikke snø enda. Nei, det var egentlig en gimmick. Altså, jeg går jo mye i shorts. Jeg går egentlig alltid i shorts. Og så tenkte jeg skulle gå i shorts til vi var trygge, plassene var trygge. Og så var det plutselig bare et par kamper igjen. Så tenkte jeg at hvis Vadji kan springe rundt i shorts, så må jo en Risebu kunne springe. Så da tenkte jeg, da gønner vi på videre. Og jeg fryser jo ikke. Jeg har aldri fråset på beina. Aldri fråset, aldri vært redd. Så det går fint det. For Christian Grindheim ble dette en av de mest spesielle kampene på CV-en. Den siste. Det blir markert på stadion. Altså. Ja, det er stilig. Vi skulle bare hatt mer vind, vet du, sånn at det bevegte seg mer. Foreldrene til Christian er spesielt inviterte på den siste kampen til sønnen. Det nærmer seg jul, og blånissen kommer med forfriskninger. Kan jeg lokke med litt varme toddy? Nei, jeg har ikke det. Jeg har styrt av kommunen, jeg vet ikke. Er det sånn risøy toddy? Nei, det er ikke risøy toddy. Det skal jeg love deg. Nei, det er jo vemodig. Det er det jo. Men samtidig så har jeg visst at alt tar en slutt. Og nå er han jo 20-30. Og ja, så nå er det vel gjerne på tide å gi seg. Men det er klart det er jo det er vemodig, det er det. Det er klart det er det. Hvor gammel var han når du skjønte at dette blir en fotballspiller? Før han var født, rett og slett. For han kunne ikke være i ro. Så han snudde seg og bankte på helt siden han lå inne i der. Så kom han ut, han kunne jo ikke noe annet. Han hadde en ball han, og den sov han med. Hadde han hele tiden. Han hadde ikke bamser eller biler eller noen ting. Det var fotballen. Altid. Selv om FKH tapte 4-0 mot Bodø Glimt, så ble det Christian sin kveld. Nei, den er egentlig litt tøffere. Jeg skal være ærlig med det. Det er vemodig, og du vet det siste gang du kommer her og hilser på alle og gjør deg klar til kamp. Så den er trist, men
så är det man vara glad för det en har gjort då och att en faktiskt får en sista kamp här på stadion och får en liten hylsa så får en ta det positiva med. Vad har stadion betydt för dig? Nej, jag husker ju när jag slog igenom här, det har blivit lite bättre nu. Det var där du slog igenom, det var där du först fick känslan på det och spela för andra folk och husker speciellt en cupkamp mot Rosenborg med 8000 där och folk så stod så still i tönna. Det var liksom den känslan du jagade vidare i karriären, att du hade lust att spela på en stadion där det var tjocka fullt hver helg. Det är ganska rejält bra, så här är klockan. Gratulerar så mycket. Så får man ta en sån. Och så blev det, som många hade trodd, klocka och titel som årets spelare på Kristoffer Welde. Nej, det är deilig det och en annan känsla. Väldigt tacknämlig för att det är så många som har stämt på mig och visat att jag har gjort en god jobb detta år här. Visat att jag har imponerat publikum. Så det är nog det jag önskar, underhålla publikum, det som förhoppningsvis nästa år kommer varje kamp.